Ok, hei alle sammen. Vi er Numedal. Og nå er vi her midt her på Jernbanetorget. Meetup med dere. Med fans. Ja, med fans. Og gjett hvem som filmer oss i dag, da. Det er ikke et stativ vårt. Snu da. Det er selveste Nikolai, Victor Jenter som kameramann. Så han skal være med oss, og vi skal intervjue YouTubere. Så det er bare å følge med videre. Så, masse fete YouTubere her, så det blir veldig morsomt. Så følg med. Følg med. Ok. Ok, nå står jeg her med Lea. Ut av bilen på vei. Ok, mens hun blir tatt bilder, nå står jeg... Kutt! Nei, det går fint. Kutt! Det går fint. Nå står jeg med Lea, som må ta bilder med noen. Og hun er da Emilie Jenter. Så vi skal intervjue henne. Veldig høyt, da. Ok, vi snakker veldig høyt. Nå er det noen flinke dansere i bakgrunnen her. Ja, veldig høyt. Nå står jeg her med Lea, Emilie Jenter, eller hvem var det? Ja, hvem var det? Storesøstra, eller lillesøstra. Ja. Men uansett... Du kan akkurat tiden min. Neida, neida. Men uansett, nå skal jeg spørre henne et random spørsmål. Er du klar? Ja. Liker du eplekake? Ja. Da vet vi det, folkens. Da går vi videre. Ok, altså, men da er vi her på Jernbanetorget, og jeg står her med Ellen og Bol. Hello. En vann på Emilie Pøynior og har egen YouTube-kanal, så det er bare å sjekke den ut. Lager sanger og blogger hele tiden, tror jeg. Mye av tiden, ja. Ja, ja, så... nå skal jeg komme på et spørsmål. Liker du en banan? Egentlig ikke. Ok, da er det fun fact om at Ellen, hun liker ikke banan. Ellen og Bol liker ikke banan. Ok, neste spørsmål. Ok. Jærlig, Nico. Da har du Ken og Storm. Nico er sammen med Alachu. Halla. En gamer. Han har et spørsmål å stille. Ja, vi skal stille han et shot spørsmål. Det er bare brand. Da gleder jeg meg vilt til Hemmingsfest å høre hva det ene spørsmålet er. Ja. Pepsi eller cola? Kan jeg si 7-up? Nei, ok. Da blir det cola. Ah, ok. Ok, folkens, da vet vi det. Ok, tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Så, hei alle sammen. Nå står jeg med Quality Muffin, Erling. Ja, da kommer spørsmålet. Åja. Liker du banan? Ja. Ja, ok, det var spørsmålet. Åh, ok. Ok, breaking news. Breaking news. Erling liker banan. Helt riktig. Jeg spiser minst 2 bananer om dagen. Åh! Erling! Det er bra. Ok, nå skal han her nå intervjue Truls. Ja, nå skal jeg intervjue Truls. Han har 40.000. Og han har vært på Numedal. Han har vært på Numedal. Ok, så vi får se om han har 10 til raskt spørsmål. Ja. Vi får sjekke. Oi, oi, oi. Nå er Grand Tour show her. Ok, så vi får liske oss på. Det er det meg. Hei! Er det noe som topper? Ja, det er en Grand Tour show. Ja, ok, vi kan intervjue. Ja, ja, ja. Vi spør en Grand Tour show et spørsmål mens vi venter på Truls. Ja. Ok. Grand Tour show. Ja. Det er mange som har lurt på det her. Liker du appelsiner? Appelsiner? Ja! Oi, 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 breaking news! Ja! Grand Tour show liker appelsiner! Ok, greit, da har vi funnet ut av det, folkens. Men jeg liker bananer bedre. Ok, det var greit. Er det bare et random spørsmål? Ok. Får jeg svare hva jeg vil da? Ja, det får du. Ok, du har hvem du står med, Maga. Ja. Liker du gullrøttpai? Gullrøttpai? Ja. Ja. Liker du cola? Cola, ja. Ja, det er det da ved skolen. Ok, breaking news, folkens. Ja, vil du like cola? Og ikke gullrøttpai. Oh, damn. Med Sondre og Pops, det er... Da skal vi ta og filme litt vi også da, så blir det litt sånn der blogg-war her. Ja, herlig. Og hvem er du da? Jeg er Numedal med Herman da. Numedal og Herman? Jeg er YouTube-talkshow. Garasje-talkshow. Garasje-talkshow. Hvor er dere holdt til den her? Oppe i Nordstrand her. Nordstrand, ja. Da må vi jo komme på besøkene. Ja, vi har faktisk sendt meg. Da er vi direkte inne fra garasje...
stand-up, hva er det du kaller det for noe? Numedal. Numedal. Det er blanding av etternavnet da, så det blir liksom Hermedal, ja. Magnus Numme, ikke sant? Ja, Numme som i Numme-familien. Ja, det er... Ja, deg har faktisk Ivar snakket med oss om. Ja, for. Så du er sønn til Thomas Numme? Det er sant. Ja, da får vi med etter kjendisfamilie her, altså. Hyggelig, hyggelig. Ja, hva vil du stille oss? Ja, okay. Ja, men dere er jo Minecraft Game-kanal. Visst er det. Så, vil dere liksom game av Minecraft resten av livet? Eller vil dere aldri kunne game av Agario igjen? Oi, den var vrien, Sondre. Aldri Minecraft, eller aldri Agario? Ja. Oi, oi, oi. Aldri Minecraft? Agario foran Minecraft? Oi, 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 oi. Men det er ærlig svart i hvert fall. Ja, det er veldig. Jeg driter. Ok, da skal jeg intervjue Amber Jonas. Han har en musikkanal. Så da skal vi finne et random spørsmål og intervjue han, hvis han er keen på det. Unnskyld, kan vi intervjue deg et kjapt spørsmål? Ja, ja, ja. Okay. Okay. Det er ganske random, men nå står jeg her med Avril Jonas, som er en musikkanal. Men spørsmålet er, liker du egentlig musikk? Oi, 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 oi. Nå finner vi ut av sannheten her. Oi, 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 the truth comes out. Jeg elsker musikk. Kim, gå og legg deg. Jeg elsker musikk. Jeg studerer musikk ellers også. Jeg studerer klassisk musikk, så ja. Jeg synger hele tiden. Det var ikke noe Illuminati bak dette. Nei. Oi, er det Illuminati confirmed? Oi, det er en trekant her. Det er en trekant her. Oh my god! Hide it! Det er dritfett. Så vi fant ut av det. Ok, nå kan jeg stille deg spørsmål. Ja. Ja. Vil jeg bare køste? Hallo! Nå blir det vlogg-depsen her. Det er evig vlogg-depsen. Det er helt nydelig. Ja. Okay. Ville du vært en alien, eller ville du vært en hai? Alien. Alien? Ja. Illuminati confirmed! Oi, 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 oi! Det er morsomt. Ja, takk, takk. Jeg kan lage. Forklare hvem vi skal intervjue nå. Vi skal intervjue Hanna Martine. Hanna Martine. Det stemmer. Ok, kom igjen. Nå kommer du nærme. Ok, jeg må gjøre. Er du klar? Ok. Ok, det er morsomt. Sykt mange som har det bare. Ok, det er morsomt. Bare... Ok, så må jeg gjøre. Ok, ja. Det er greit. Du bilder meg. Nei, det er fint. Ja, tror du vi kommer til å intervjue deg med et shot? Ja, kjør på! I'm ready! Ja, dritfett. Så nå er vi her med Hanne Martine. Og vi gjør det til Numedal-kanalen på YouTube. Oi, men det mest livende, hva heter det, sa du? Numedal. Numedal, hva er det det går ut på? En garasje-talkshow. Talkshow? Fett! Bra! En garasje, da. Ja, men det er dritgøy at du får til sånt, da. Ja, fett. Hyggelig. Jeg digger kanalen, det er fett. Veldig, veldig bra. Veldig hyggelig å møte dere. Dere får stå masse på. Ja, ok. Her kan vi spørre for deg. Ja. Pepsi eller cola? Pepsi Max. Yes. Oi, oi, oi. Veldig bra. Ja, vi har cola. Bra, fin her. Hallo. Jeg så deg senka litt. Ha eget talkshow i garasjen. Har du sånt? Har du det? Ja, jeg er med Herman her. Jeg har garasje talkshow. Det blir jo Tom som har en junior. Ja, det er det. Hva er det for? Når vi blir gamle på 40 år, er det så... Ja, ikke sant? Så vi er nå sommer og papp sagt ja til å komme til garasjen. Til talkshow. Ok, alle sammen, det var intervjuene. Intervjuene. Så jeg føler at vi har fått intervjuet mange. Det var veldig morsomt med intervju. Det var en helt bra dag, ass. Random spørsmål. Men vi har møtt mange av dere. Og nå skal vi på Peppes. Med vennene våre og Nikolaj. Så det er morsomt. Men jeg tror vi avslutter den intervjuvideoen her. Så vi snakkes. Vi snakkes. Like denne videoen. Og abonner. Abonner. What you feel? Oi.